Hei. Du ser nå den første videoen jeg har laga i en serie på flere, som tar for seg teoridelen til faget informasjonsteknologi 1. I teoridelen så skal vi se nærmere på hvordan vi bruker teknologi i dagens samfunn, ulike fordeler og ulemper med det, og hvor raskt utviklingen går. Vi kommer også seinere til å se litt på hvordan vi bruker datamaskiner for å publisere ting på internett, og også oppbygging av datamodeller. Vi starter da med kapittel 1 i boka. Den har fått tittelen 'Teknologimøte i hverdagen og bruk av sosiale medier'. Det vi kan si åpenbart, er at teknologien preger hverdagen vår på veldig forskjellige måter. Det er sjelden noen dager som vi ikke er påvirka og bruker teknologi i dag. Vi starter gjerne med en digital klokke som vekker oss om morgenen. Vi har digitale temperaturfølere på kjøleskap, frysere, kokeplater, komfyrer, en digital radio. Altså, digitale medier er med hele tida. Det vi også kan si, er jo at ulike aldre og generasjoner bruker teknologien på ulike måter. Ofte så har det vært ungdommen som har vært foregangsfigurene og starta å bruke dette her. Nå ser vi jo i sterkere grad også at eldre generasjoner bruker den samme teknologien. Kanskje på litt annen måte, men den bruker teknologien også i veldig stor grad. Vi bruker den ofte til å kommunisere. Digital kommunikasjon er jo et ekstremt økende volum av, og vi har ulike meldingstjenester som vi bruker. E-post kommuniserer veldig mange på fremdeles. Vi sender meldinger til hverandre, vi sender vedlegg. Vi kommuniserer veldig raskt og effektivt ved bruk av e-post. Vi ser også at meldingstjenester som det som ligger på Facebook, er veldig effektivt dersom vi skal nå ut til store grupper eller bare internt i familien. Veldig enkelt også å sende meldinger til hverandre. Tilsvarende gjør vi på Twitter, på ulike blogger, hvor det tas opp da i og for seg ulike temaer. Og så har vi ulike SMS-tjenester. Vi bruker telefon veldig mye til å kommunisere med hverandre, enten på ren SMS eller gjennom tjenester à la Snapchat, hvor vi sender bilder med korte tekstmeldinger på. Vi har også tatt i bruk kommunikasjon med lyd. Mobiltelefonen er jo ikke bare en telefon, vi kan også da kjøre bildetelefoni, hvor vi ser den vi prater med. Tilsvarende bruker vi også PC-en vår med et program som heter Skype f.eks., så vi også da kan prate med hverandre. Ikke nødvendigvis med bilde, men også uten bilde. Dersom vi går inn og ser på kommunikasjon hvor både lyd og bilde er integrert, så bruker vi jo Skype, er kanskje den mest utbredte til dette her, men det fins mange andre alternativer også. Google har en gratis tjeneste som heter Google Hangouts. Vi har et system som er basert og bygd opp rundt undervisning eller kommunikasjon mellom bedrifter, noe som heter OmniJoin. Vi har Microsoft sitt Lync-system med flere. Det fins veldig mange, og stadig nye kommer til her. Ulik funksjonalitet og ulike fordeler med de ulike verktøya. Som jeg var inne på litt tidligere, så er det gjerne de unge brukerne som legger premissene og starter å bruke disse digitale tjenestene. Og vi ser jo i dag at barn nærmest fødes rett inn i den digitale verden. Det går ikke veldig mange år før dagens barn sitter med iPad og spiller. Og det er også laget av mange gode programmer som er lærerike for denne generasjonen. Det vil alltid være en problemstilling rundt hvor hyppig og hvor mye bruk det skal være, og hva det blir brukt til. Foreldrene har jo en stor oppgave og et ansvar å sørge for at dette blir brukt på en hensiktsmessig måte overfor barna. Ungdommen tar også med seg da kommunikasjon inn både i skole og arbeidsliv, og gjør dette på en annen måte enn det som tradisjonelt har vært vanlig tidligere. Ofte så er de også da tilgjengelige på sosiale nettverk til enhver tid. Det finnes mange eksempler da på at ungdommer sitter oppe og er aktive på sosiale nettverk døgnet rundt.
Dette har også selvfølgelig negative sider med at lite søvn, og det blir vanskelig å skille hverdagen i for seg fra natt. Under her så har jeg kopiert opp noen bilder og logoer til de ulike tjenestene som er i mye bruk i dag. Alle sammen så har vi sikkert en nettbank hvor vi bruker min ID og, eller bank-ID for å få tilgang. Så datasikkerheten er også viktig oppi alt dette her. Jeg er sikker på at du bruker en god del av disse tjenestene her, du som hører på og ser på denne videoen. Jeg skal også snakke litt om hva vi trenger for å komme på internett. Mange av dere bruker jo internett og er kanskje ikke veldig bevisst på hva vi egentlig trenger for å komme på nettet. For det første så trenger vi jo et media for å kunne kommunisere inn her, og datamaskinen er jo det som er mest brukt. Men vi ser også at nettbrett, smarttelefoner og andre dippedutter brukes for å komme seg på internett. Vi trenger nettilgang i en eller annen slags form. Den mest stabile og raskeste måten å kommunisere på er jo gjennom å ha kabel inn i PC-en. Det som vi kaller for en trådbundet kommunikasjon. Men det er nok mer vanlig med en trådløs kommunikasjon, hvor vi har i og for seg sendere og mottagere, som gjør at vi kan kommunisere trådløst da med internett. Mange av dere har også et mobilabonnement, som dere har et mobilt bredbånd knyttet opp til. Det betyr også at dere kan være da tilgjengelige på nettbrettet deres eller mobiltelefonen, bare dere har tilgang til en basestasjon på telefonen. Vi trenger også en nettleser. En nettleser har ofte flere navn, mange kaller for en browser eller webleser, men altså det er det samme tingen, altså et program som styrer vår kommunikasjon med internett. Eksempler på disse her er jo Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla Firefox, Safari, Opera, kanskje også andre som ikke jeg har remset opp her. Jeg skal snakke litt om Web 2.0. Web 2.0 kan vi si er en betegnelse på et verktøy hvor en kan både dele, kommentere og samarbeide på internett. Dette er veldig vanlig for dere, og vi bruker nesten daglig Wikipedia, hvor vi kan se hva andre har skrevet om ulike temaer. Her kan vi også gå inn og kommentere og legge inn tekst selv. Vi har ulike blogger hvor personer kan fortelle om sine ting. Det kan være om du er opptatt av strikkeoppskrifter, eller om du engasjerer deg for å bevare et hus i byen din, eller hva som helst. Brukes til veldig mange forskjellige ting, blogger. Facebook er jo kanskje den mest vanlige av disse her. De aller fleste av oss har jo en Facebook-konto hvor vi legger ut informasjon om oss selv, familien eller ulike temaer som vi er opptatt av. Enkelt å samarbeide og kommentere hverandres utlegg på Facebook. Men vi har også andre tjenester som Twitter, YouTube, hvor vi kan legge ut videoer, Flickr med andre alternativer. Spørsmålet er også da, hvem bruker sosiale medier? Vi kan jo helt klart slå fast at dette varierer veldig mye fra produkt til produkt. Hvis vi går tilbake til Facebook, så startet jo det utgangspunktet i amerikanske studenthverdagen, hvor en ønsket at studenter lett da skulle ha kontakt med hverandre og kunne dele informasjon på en effektiv måte. Etter hvert så har jo dette her blitt brukt av privatpersoner, men også de fleste bedrifter har egen Facebook-profiler, hvor de legger ut informasjon og søker kontakt med sine kundegrupper eller målgrupper. Tilsvarende med offentlige personer, organisasjoner, til og med Det Kongelige Slott har egen Facebook-side. Nyhetskanaler legger også ut informasjon og får tilbakemeldinger fra sine målgrupper. Men det er jo da en veldig effektiv måte å spre informasjon på. Vi når raskt ut til en fast definert målgruppe. De som er da medlemmer eller venner i våre nettverk.
Ofte så kan Facebook og disse sosiale mediene kombineres med andre tjenester. Og en kan også da se for seg sånne lokasjonsbaserte tjenester. Da blir gjerne også telefonens GPS brukt inn i dette systemet, hvor du kan fortelle i og for seg vennene dine, eller den vet til enhver tid hvor du befinner deg. Du kan også lett da søke opp vennene dine, se hvem er i nærheten av mine venner, så kan du lett få kontakt med dem. En tjeneste som også er kommet innafor dette her med lokasjonsbaserte tjenester, er jo da vår mulighet for å gå inn og kommentere. Hvis vi f.eks. har vært på en restaurant hvor det var god mat, så kan vi også da legge dette her rett ut og anbefale sånne steder. Og det viser seg jo at anbefalinger fra folk flest er ting som ofte tas mer hensyn til enn en annen profesjonell aktør som går ut og så anbefaler slike type restauranter eller tjenester. Litt kort også om Web 3.0, som er da en videreutvikling av Web 2.0. Den innebærer bl.a. lagring i sky eller cloud. Og vi ser i dag, 2014, hvor vanlig det er også å lagre da i skya. Det finnes mange tjenester da, som kan gjøre det tilgjengelig for oss, så at vi kan lagre i skyen. Fordelen med dette her er jo at vi bestandig har tilgang til den informasjonen som vi lagrer, og lett kan hente den ned. Web 3.0 hjelper også oss med å få mer målretta søk på internett, hvor vi kan definere ulike kriterier og få anbefalinger som passer til den profilen som vi da har lagt inn.